Hei, har du en hund som sliter med å gå pent i bånd? Eller så synes det er moro å hoppe opp på folk? Så kan vi vise et par tips her, så hundeeiere kan bruke. Ha kontakt med hunden din, og ikke la han få lov til å dra. Hvis han den ene dagen får lov til å dra, og så den andre dagen skal gå pent, så skjønner ikke hunden noen ting. Da må du være konsekvent. Og det kan være greit å ha en liten godbit på lur i begynnelsen når han trener noe pent. Flink gutt, går fint. Bra. Sånn. Begynner han å dra litt i båndet, så... Maui, hei! Få han med tilbake, bruk stemmen. Snakk med han, flinke gutt. Ros han når han går pent. Og en liten godbit. Nydelig. Maui, bra, flinke du er. Mye enklere for hunden å være med deg når du bruker en god stemme. Eller du bruker litt harde. Maui, Maui. Bra, Maui! Bra, vennen! Se her! Ja, bra, kom! Skifte retninger hele veien, sånn at han må følge med meg. Maui! Bra, Maui! Dyktig gutt! Hæ? Kom her! Ja, bra!